Denne båten her kom da, den datt jo rett i fanget på meg da. Helt sånn plutselig nede i Larvik. Og så ble jeg kjent med han, Jørn Tandberg, der, som kjørte klasse 1, og så sa han at den båten her, Roald, den kjørte for alle i Pro V-klassen. Og ble europamester i 2003 da. Så det må jo være noe for deg. Og da var det tenning. Og så ble det litt frem og tilbake, og nå står han jo her da. Det er 300 ganger 2, og så et fin oppsett med Evinrude G-Tech, eller E-Tech generasjon 2. De motorene kommer om en 4-5 uker. Og så, historien på båten er jo at den er bygd av en som heter Matteo Nicolini, italiener, som jeg nå tror i Dubai. Han har kjørt masse offshore-race. Og så solgte han båten til, den gikk til Norge da i 2003. Og da ble den europamester i Pro V-klassen. Så båten er målt med laser nå, sånn som han står nå, er han 30 fot da. Og jeg er vel nede i en 1350 kilo kanskje, sånn som han står per i dag. Ferdig rigget tror jeg kommer i 2,2 tonn kanskje, noe sånt. Med motorer og heis og interiør. For meg er det tufft for at jeg håper 75-80 knopp, alt året blir en bonus. Så får vi nå se. Så nå har jeg kontakt med Rune Høgevold. Han har jo eid båten tidligere. Det var han som ble europamester i 2003. Den her gikk med Canopy-er, og de har skåret vekk. Og så har jeg fått tak i... For noen år tilbake så bygget Raymond Nese en form til en Twister 26. Som opprinnelig fra en Extreme 26 da. Og så fikk jeg tak i den formen nå, og fikk støpt det, og så nå blir det den toppen da, som kommer på her. Så det blir spennende å se. Jeg har tro på at det blir tøft, og så blir det en 4-seter da, 2+2. Så det blir en, det er jo en Pokerun edition da, det er jo det jeg går for. Og håper kan være med på det som skjer i Pokerun, og selvfølgelig har noen turer nå i Byfjorden her i sommer. Og skal kose oss med den her da. Ja, det er det som er målet. Denne delen fikk jeg støpt av et firma som fikset det. Og så, for det Raymond hadde jo den formen da. Men det som var at den var mye kortere, den gikk jo bare her til. Så det jeg har gjort, jeg har nå suttet inn et stykke imellom, for å få på en måte den det volym i den suttegruppen som jeg ønsker. Jeg hadde egentlig tenkt å bygge 6-seter, 3 rader ganger 2, men designet i båten setter ut litt, skjermen må bak, og jeg tror jeg får et litt mer tøffere preg nå med 2+2 da. Dette heter Divinicell. Lett og sterkt som fjell da. Så, og lett å jobbe med da. Det er det. Så får du den i sånn rutedivinicell, og da kan du bøye den og lage radiuser. Og, ja, så det er kult. Her var jo på en måte dashboard, kan man kalle det for tidligere. Da. Så de satt cirka her, satt de og kjørte. Så jeg flytter jo hele tyngdepunktet lenger bak, støper igjen her nå, og så følger jeg da vindskjermen ut og ned i dekket og lager en kul avslutning på det. Her også er jo han Matteo Nicolini sin eget patent. Du ser på disse her. Her har du steppet her. Og så dette her er jo rustfritt stål som skal da lage luft, så du får slipp hele veien bak her da. Så når båten flyter så slipper han lettere i sjøen da. Og målet er at det skal være sjøklart og ferdig i mai en eller annen gang, håper jeg. Så her er det bare til å stå på. Nå kan jeg gå til og fra leiligheten, jeg kan ta meg en dusj, jeg må drite, så går jeg inn og driter, og spiser. Og så, det er så enkelt, det er tilrettelagt. Så nå kan jeg bare styre dagene selv. Og jeg har en kjæreste som backer meg og synes det er greit at jeg bruker tid på dette her. Hun trenger jo litt tid hun også, så det får hun, men ellers så lar hun meg være i fred med dette her da. Så det er kult. Jævlig kult. Jeg har med meg Gjert Bransdal i Auto nå. Han finansierer store deler av dette her. Jeg har med meg Herjedal Kjøkken, og jeg har med meg Plasten Event. Frode Skålvin og Kimmen i No Solution. Der er det engangshandsker og litt sånn som jeg måtte trenge. Så det er good. Og så har jeg da med meg Max Fitness, som nå
skal være med i å følge dette her fremover. Da. Og vi er klar for å ta imot flere, så det blir reklame på båten også, og vise oss frem og ha det gøy. Da.